Hvordan skal jeg stå? Jeg ble jo helt overrasket, og særlig når jeg ser hvor bra det var. My films are mainly concerned with women's topic, and I'm a feminist too. Dette er veldig spennende og ganske unikt materiale fra en av de første kvinnefilmfestivalene som ble holdt i Europa, i daværende Vest-Berlin i 1973. Tanken var jo at dette her skulle bli en dokumentarfilm om kvinners situasjon i internasjonal filmbransje. Is it possible for you to work in television if you would like it? Av forskjellige grunner så ble den ikke fullført. Jeg hadde glemt hele filmen fordi jeg fikk 5000 kroner i hånden. Laget denne filmen og kom hjem igjen og laget det ferdig, og så ville ikke produsenten ha det med. Jeg var kjempeglad for å høre disse jentene fra hele verden snakke om hvor vanskelig det var å komme inn i et mannsdominert miljø som filmbransjen er. Jeg tenker jo at dette materialet er veldig interessant historisk, både for at det tar oss tilbake til dette øyeblikket i filmfeminismen, veldig tidlig med intervjuer med kvinner som etter hvert hadde betydningsfulle karrierer. More or less all people tried to find out if it would be possible to go to bed with you or not. I disse intervjuene så snakker de jo om sine utfordringer, sine problemer ved å være kvinner i et veldig mannsdominert bransje. Og jeg tror dessverre at veldig mange av de tematikkene er ganske relevant fremdeles i dag. You always have to prove. You always have to prove something. Prove, prove, prove. You have to be better, better, better. Dette er jo helt høyaktuelt, fordi tiden har ikke forandret så mye.